Hei sånn og sammen, og hjertelig velkommen til et helt nytt konsept her på kanalen min. Jeg tenkte I den serien her, så vil jeg gjerne fremsnakke andre norske simmere, som også bygger og eventuelt lager simmer, og legger ut det på galleriet sitt. Først ut da, så vil jeg da sjekke ut en som har sendt meg en melding om at han har bygd noe som jeg vil at jeg skal sjekke ut. Så da går jeg da inn på galleriet og inn på nettfellesskap, og så søker jeg opp, for han har sendt meg bildet med hva det heter. Og han kalte den da Simtastic Cassie Villa. Bare går vi inn der, og fire nedlastinger og en favoritt, det ikke dårlig. Kan vi da plassere den tomta her inn her for eksempel, for det var vel 30x20, jeg tror det stod der, og møblert. Alright, jeg spent, jeg har ikke sett det her før nå, så jeg skikkelig spent. So far, so good. Jeg likte veldig godt den der rekka bortover her, og bruken av de her formene på siden, innmari bra. Og så var det kult det utområdet her. Det var skikkelig stilig. Litt sånn bare... Og så ble det sånn... Ja, altså... Jeg vet ikke helt hvordan jeg skal forklare det, men jeg synes det var skikkelig stilig at det var på en måte litt sånn... Hva ordet for det? Altså, dere skjønner hva jeg mener, altså. Det går på en måte ut mer der enn det gjør der. Og så det kjempebra at du husker på søyler, for det det kjempelett å glemme. Det hender seg at jeg glemmer sånne ting selv, så det egentlig helt supert. Hvis vi da går inn her nå, og så titter vi da litt på rommene her. Badet her var kult. Det var skikkelig kult. Det her likte jeg, det badet her. Litt annerledes. Og det her har jo egentlig vært litt kult, så det her hadde ikke jeg tenkt på før dere så det her nå, så innmer det stille. Og så det blir sånn der, hvis du for eksempel har en veninner over og skal prøve noen klær, så kan veninner sitte og se på. Litt sånn der Sex and the City opplegg, så det var egentlig litt kult. Og jeg liker at du har tatt denne sofaen her. I like it so much! Og så likte jeg hvordan du har lekt her også, det kjempebra. Stua! Oh my god, jeg elsker den veggen her! Det nesten sånn som jeg har lyst til å flytte inn. I liked it! Og så med kjøkken her også. Oh Jesus, I like it so much! Jeg kunne seriøst ha flyttet inn og bare sett på der hele dagen, altså. Like it, like it, like it! Kult! Det jo sånne ting jeg ikke tenker over. Det det jeg liker når dere sender meg hva dere bygger. Fordi jeg får faktisk inspirasjon av dere. Og det her likte jeg altså. Skikkelig fint. Det her skal bli tømmen, men... I like it! Og så var det noe her også. Åh, dere så flinke. Skikkelig flinke. Så... Det her var bygd av, jeg husker ikke brukernavnet ditt, så det må jeg innføre og sjekke. Tangerud 546, supert jobba, fortsett slik, fordi jeg vet at dere flinke. Og hvis dere vil at jeg skal sjekke ut ditt bygg, så legg ut I galleriet under hashtag sjekkmegcassie. Så, og send meg gjerne en melding også, hvis dere vil at jeg skal sjekke det ut, enten da på Facebook, Twitter eller Snapchat. Så sjekk jeg gjerne ut kanalen din også. Men da håper jeg at dere laster ned Simtastic Villa som Tangerud 546 har laget. Og så håper jeg at det blir flere slike serier sånn som her. Og jeg gleder meg faktisk til å se mer av deres innhold. Dere skikkelig flinke, og det vil jeg faktisk si til dere, at ikke vær redd for å dele. Altså, det sånn dere blir bedre. Del med andre, få tilbakemeldinger. Altså, ja, bare
del det ut, se på byggevideoer, se hvordan andre gjør det, last ned I galleriet, send det til meg, så ser jeg gjerne på det, eller bruk hashtag checkmycassie, så blir du kanskje neste mann som får en liten shoutout her på kanalen min. For det her håper jeg kan bli en jevnlig ting, og jeg viser gjerne fram andres kreasjoner, fordi det her kjempegøy, altså det så gøy å se hva dere bygger. Men da vil jeg takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!